Welcome to Glitter Girls. Daily vloggerstudio, mente jeg. Hva skal jeg egentlig si? Jeg må bare... Nå det siste dagen i uka, altså søndag, som vi sier at det Surprise Sunday, som dere sikkert har fått med dere hvis dere ikke har levd under en stein eller en... Okse. Og ukens overraskelse, det meg. Noe som synes veldig kult, for det veldig kult å være en overraskelse. Hvem vel ikke enig i det? Noen kjenner meg kanskje igjen fra kanalen min Dette Caroline, som forresten veldig kreativt og fint som navn, I know. Eller collab-kanalen som heter Glitter Girls. For dere som ikke vet hvem jeg heter Caroline, jeg 14 år, jeg tenker alltid etter 13 år, jeg vet ikke hvorfor. Men jeg 99, og kommer fra en syk kul bygd. Jeg 3 søsken, jeg redd på griser i hagen, og min beste kusine hvertfall ikke Mari. Det var det viktigste. Hørte du det stygge sammen deg? Nei. Det venneuke, som dere sikkert har fått med dere, siden jeg nummer 7 som legger ut video om akkurat det tema. Det venneuke, så med en gjest. Ønsk velkommen til... Mari! Nå du en venn. Du har vært min romkammerat. Du blir min fremtidig klassekammerat. Du min kusine. Og i tillegg så du en YouTuber. YouTube-venn. Vil du ha æren av å si hva vi skal lage, Mari? Vi skal lage YouTube Whisper Q&A. That's your... Joseph og Casper Lee Lights, og det sikkert noen av dere som har sett det. La oss starte! Knips! Ja da, 1, 2, 3. Betyr det, 1, 2, 3. Får du gjøre det? Ikke. Bare det var styrt tommer, kan jeg ikke gjøre sånn. Ja. Er du klar? Du må prate litt lavt til, for jeg hører det. Hører du hva jeg sier nå? Du må se på munnen min, hello! Hvor mange ganger har du klødd deg i navlen? Jeg vet ikke helt, jeg tror jeg har spennet 2 eller 3 barn. Er du lesbisk? Jeg ikke redd for tiss! Ville du helst spyd i offentligheten, eller nysi? Jeg ville heller spyd opp en elg. Wow. Jeg ser så mot det. Hvem den beste kusina di? Min beste kusina deg. Kan du si din mening om Daily Vloggers TV? Det dummeste med Converse er at man må at det så tungt å knyte. Man skal knyte de høye. Det så tungt. Ja, det sant. Ku eller gris? Vi har kuer, så jeg vil ikke ku fem fra gris. Hvor lang tid tar det fra Bjornroa til Oslo? Det 1 time og 30 minutter fra Bjornroa til Oslo. Hvordan får man så perfekt nese som du har? Man får hvite tenner ved å pusse de og tannbleiking. Hvordan bestemmes det om en krokodille blir en jente eller en gutt? Jeg vet ikke hvordan man bestemmer seg at jeg ble en gøy jente eller gutt. Hvor fort kan en kubemanet drepe et menneske? En gepard kan drepe et menneske på 5 sekunder. I know. Sikkert. Hva det flaueste du har gjort? Hva det? Hva det flaueste jeg har gjort det er å gå med skjørt på skolen i 2. klasse uten truse. Hvilket? Men jeg hører det fortsatt! Hvilket kamera bruker du til å filme? Jeg kjenner ingen samer som bruker sminke! Ok, hva liker du å gjøre på fritiden? Driver YouTube-videoer og fotball! Ikke lekser! Ok, hva ditt favoritt-sminkeprodukt? Det som får meg til å smile på en mandag hvertfall
ikke skole. Hvor har du vært i sommer? Hvor jeg var med Lise sist? Jeg tror det var her. Hvilken klasse skal du begynne i? Jeg har egentlig aldri vært i en lasagne. Så jeg vet ikke helt det. Vent da. Ja, ja. Hvor lenge er det igjen av sommerferien? People ask me how. Skoleavslutninga varer i... jeg vet ikke helt. En time, to. Hva bruker man en motorsag til? Man bruker pannekaker til å spise dem. Hva er havre? Hva som er en jente, det er at du har langt... nei da, du har en tiss og pupper. Liker du Fanta? Nei! Okay. Nei, jeg liker ikke Fanta! You wanna have it all. You start a mess with my head. Even if the stars and moon collide, I never... Så jeg håper dere likte videoen. Gjerne en tommel opp. Og hvis dere ikke gjør det allerede, så kan dere gjerne abonnere på kanalen min og Mari sin kanal. Så vi snakkes på en av de andre kanalene hvis dere gidder å se mer av mitt ansikt. Og mitt. Ja, og Mari sitt da. Fan, jeg vet liksom ikke hvordan man skal arbeide. Ja. Det kommer en ny surprise innom neste søndag. Ha det bra! Ha det!